Vi langs Glommas bredder, hvor vi I loop og hukt arrangerer en sosial fluefiskehelg. Tre flotte ungdommer skal sammen med vårt ekspertpanel ha en lærerik, underholdende og artig opplevelse. Målet? Det å ha det gøy, skape mestring og gi en liten kickstart på deltakernes fluefiskeliv. Velkommen til Youth Academy. Ok, gutta boys. Da har vi kommet på en ny plass. Som dere ser, så det litt mer fart I vannet. Det litt mer strøm. Så da tenkte vi skulle prøve å nymfe litt. Og det egentlig det går ut på, det egentlig at nå skal flua ned. Nå har vi fisket på vannflata I hele dag. Opp og tatt tørt. Men nå skal vi ned. I sånn vann som dette her, så står fisken gjerne langs ned på bunnen og trykker gjerne bak I bakhever og strøm og stein og sånne ting. Så nå skal vi prøve å og flua ned til den, rett og slett da. Nei, jeg så til ryggen fordi vi sto I den strømmen, så tror jeg begynner å bli gammel. Nymfer som Martin sier her, fluer som vi fisker under overflata. Det fluer som synker og imiterer disse voksne insektene I larvestadiet, kan du si. Eller når de bor på bånd og under steiner. Og når de klekker, så svømmer de opp mot overflata. Legger seg I filmen, og så skryper ut av skallen sitt, og så blir de på en måte et insekt med vinger, som døgnflyer og vårflyer gjør. Jeg tror han såpe. Helgen på Youth Academy, den har vært utrolig morsom. Jeg har lært utrolig mye, og det har bare vært helt suverent. Hva det heter, hvordan man bruker det, hvorfor man bruker det, og når man bruker det. I tillegg har jeg lært hvordan jeg skal kaste, fordi det slet jeg med, det merket jeg. Og så ble det utrolig bra til slutt. Det ble noen fisk også. Jeg fikk en ørret, og så fikk jeg 9 har. Har du det? Takk for det, takk. Hei, Lukas her. Denne helgen har jeg vært kjempebra. Jeg har vært på Youth Academy med Hukud og Loop Tackle.
vi har fisket her, og det som her, på å si, da. Jeg har fått 7 her på tørt. Vi har prøvd tørt, vi har prøvd nymfer, vi har prøvd nymfeindikator. Vi har fisket, vi har koset langt bål, spist fisk, hatt det kjempegøy. Jeg har lært veldig mye om kastteknikker, hvordan lander flua. Kjempebra, altså. Takk til Loop Tackle og Hooked som tok meg med på det der. Kommer på oss på størrelse med fiske. Det kjempebra. Kjør på. Ses hjelva. Takk for meg. Ha det. Det har vært ekstremt bra å være her. Vi har jo fått fiske og fått bra utstyr. Og vi har hatt helt perfekt vær hele helgen omtrent. Og vi har fått det vi var ute etter. Vi har fått harr, vi har fått nørret. Vi har lært å bake forskjellig brød. Så det jo også noe som vi kan ta med meg videre på turer og lære å lage det. Så alt i alt så det har vært en helt kongetur. Det jo, jeg hadde jo selvfølgelig aldri trodd at jeg skulle fått vært med på dette når jeg sendte inn, men jeg ble jo med. Og det jo helt knall, jeg var jo helt i 100 når jeg fikk telefon. Så det noe av det beste jeg har vært med på det her. Jeg har vært på ganske mange fisketurer, men denne her noe av det beste. For nå har jeg både lært, jeg har fått fiske og hatt det moro. Så det at vi har flere ut og fiske med flue, det skjønner jeg godt. Dette her, det en opplevelse, det å kunne fiske med flue og lære seg det å få fisk med flue. Jeg har da aldri fisket med flue før, og nå har jeg fått greit en fisk med flue og lært hvordan vi gjør det. Så spørsmålet ikke om slukstangen som samler støv fremover. Tusen takk for at akkurat du har fulgt med på denne serien fra Youth Academy. Ønsker du å se flere fiskefilmer i fremtiden? Vær med å spre denne videoen. Trykk på like-knappen, gi oss en kommentar i det hele tatt. Vi ses i verdensveven. Tusen takk skal du ha.